aller først så vil jeg vil bare passe på og så si ordentlig takk til disse her lovsangerne våre. Vi har bedt for dem, men altså det at de er her og at de stiller seg til rådighet med gavene sine. Det er noe med det at vi har alle våre gaver. Det er ikke alle som kan lede et møte, det er ikke alle som kan preke, det er ikke alle som kan, men alle har en gave vi har fått av Gud. Og jeg synes det er så fantastisk når mennesker bruker gavene sine til Guds ære. Og så det er en sånn velsignelse for meg da. Og så sier, nå sladrer jeg litt med en eneste gang, for at Id, hun sa det akkurat nå, det er så herlig å stå rett foran høyttaleren og høre Bjørn stemme rett inn i. Hun ble så velsignet av bare å høre den her stemmen rett inn i systemet og ikke ha fokus på noe annet og bare høre lovsangen lyder. Åh, takk Jesus. Ja. Eller vi kaller det siste store dagen i høytiden for oss som har vært her hele helgen. Og det har vært en festreise, som vi pleier å si, men det har det, faktisk. Og det har noe med det at når vi setter av så mye tid til å være sammen med Jesus, så er hans nærvær så mye lettere å fange opp, for det er jo der hele tiden. Det er jo sånn som Helge sa, at vi er jo i Guds nærhet, og Guds nærvær, det er vi hele tiden. Men da klarer vi å fange det opp. Da kjenner vi det, da merker vi det, og da får han lov til å arbeide med oss på en helt spesiell måte. Vi har vært innom en del forskjellige temaer. Og noe jeg la meg med i går og våkna med i dag, det var det her med at Guds ånd er som tidevannet som stiger. Og det er noe med det at tema for denne helgen, for oss som har vært her hele helgen, har jo da vært dette her å gå ut på dypere vann, altså gå ut på dypet. Ikke gå på vannet, ikke overfladisk kristendom, men en grundig, dyp måte å leve med Gud på. Og så følte jeg, så hvis det er noen av dere som har sett plakaten som henger på døra her og sånt nå, så er det da, det er jo bilder da av noen føtter i vann. Og faktisk så er det mine føtter. Halleluja. Det er min olabukse. Halleluja. Og det er liksom noe med det at det bildet er så sterkt for meg, det er så viktig for meg, akkurat det bildet, så det er så godt å ha det på den plakaten, fordi det betyr så mye. For det handler om så mye. Men det her med at man faktisk kan få lov til å stå i vannet, og det kan bruse rundt oss, og det kan være i bevegelse til enhver tid, og så har vi en invitasjon til å gå lenger ut. Men vi har også en invitasjon til å bli stående og la tidevannet bare stige. Når Guds nærvær bare stiger midt iblant oss, så trenger vi ikke å kave så fælt for å gå uti heller, hvis vi bare er på rette plassen. Det er bare det å være på den rette plassen til den rette tiden. Du vet, det er jo ikke mye tide som, det er jo ikke mye sånn der tidevann som kommer opp og ned, liksom hvis jeg skal opp på skaven hjemme hos meg og skal stå og fiske der, det er ikke mye tidevann der. Men hvis jeg går ned til havet og kommer på rette plassen i det rette miljøet, der hvor det virkelig er muligheter for å bare stå stille og kjenne hvordan det bare stiger opp over anklene. Jeg tror det er litt sånn med Guds ånd også. Hvis jeg la ditt nærvær komme ned. Men hvis du har lest litt vekkelseshistorie, så er det faktisk Guds nærvær som stiger. Det finnes i Azusa Street, som er på en måte pinsebevegelsens vogge. Da. Du kan enda gå lenger bakover der, men Azusa Street er jo kjent for pinsevenner som kjenner litt om historien. Og der finnes det et begrep som de kalte for noe, det er ikke noe godt norsk ord på det, men det er noe som de kalte for Shekinah Glory. Altså Shekinah herlighet. Altså Guds herlighet og Guds nærvær, den her herlighetsskyen. Og det fungerte på det viset
at når den her begynte å komme inn i lokalet, for folk øyenvitter har jo skrivet dette ned og fortalt det, hvordan dette var. Og når det begynte å komme, så kom det nede ved gulvet. Det kom akkurat som det kom, akkurat som det var en slags tåke. Og så tenker jeg, ja, det var da veldig. Ja, men de beskriver det på den måten, så jeg tror ikke det var en løgn. Men de beskriver det på den måten at det kom altså liksom nede ved gulvet. Og hvis du var så uheldig da at du lå på kne, så steig det akkurat som tidevann, og de som ble liggende i dette her, de ble jo helbredet, de ble berørt av Gud på en så mektig måte. Men Gud stoppa ikke der. For etter hvert som de bare fortsatte å lovprise, etter hvert som de fortsatte å bare søke Herren, så steig det her, og så fylte det hele lokalet totalt, den her herlighetsskyen ifra Gud. Og den fylte det så mektig at de gikk opp, og de gikk opp gjennom pipa, skriver de. Og opp gjennom der, og på toppen av taket, så kunne de se ild. De kunne se tunger av ild. Og det var så ille at folk ringte brannvesenet. Og brannvesenet, de sa, nei da, det er bare susesvitt. Det er som det pleier å være det. Det er normalt det her. Vi gidder ikke å rykke ut noe flere ganger nå. Det er ikke noe brann å slokke. Det er, ja... Dette var normalen. Normalt kristenliv. Der Guds nærvær kommer så kraftig at ingen kan bli stående på grunn av hans herlighet. Sånn som det står om i Gamle Testamentet, hvor det står, da Herrens herlighet fylte hele tempelet, så kunne ikke prestene bli stående og gjøre tjeneste. De blir bare liggende på sitt ansikt. Innenfor Herren. De klarte ikke å stå, for Guds kraft var så mektig. Og jeg tror vi tjener den samme Gud. Han har ikke forandret seg. Han var og er den samme Gud. Og vi kan forvente, vi kan lengte, og vi kan se det. Og Gud, han gjør det igjen. Og igjen. Og igjen. I sterkere og sterkere bølger, og vi ser det mer og mer, at det her er akkurat som den hellige ånd er som tidevannet, det stiger. Jeg kunne kjenne det da jeg la meg i går, så tenkte jeg, med undring tenkte jeg, det er akkurat som det er noe som stiger. Du kan på en måte kjenne det i din ånd, at Guds nærvær begynner å bevege seg, ikke bare her i lokalet, men over Norge på en helt spesiell måte. At det begynner å komme inn rapporter om at folk ser, de ser ildkuler langs gulvet. De ser ild. De ser at mennesker, altså de får syner av at mennesker, at kroppsdeler som er forvridde, retter seg ut. De får syner av at Guds kraft når mennesker. De får syner om bølger, om krykker som flyter. Altså det er masse sånne ting som folk rapporterer inn nå, av hellighet og renhet og omvendelse og Guds frykt. Ikke frykt for Gud, men Guds frykt. Og jeg tror Gud manifesterer seg der vi fremmer hans hellighet og renhet midt iblant oss. Og det handler ikke om skjørtelengder, det handler ikke om hårsveiser, det handler ikke om meler uten sminke, eller om du har meler uten etterbarberingsvann. Det handler ikke om det. Det handler om hvor mye fokus har du på Jesus. Og det er han som helliggjør. Han er vår helliggjørelse. Han er vår kraft. Han er den som døde for oss for å forløse sin kraft midt iblant oss. Og vi skal ikke etterlates hverken faderløse eller kraftløse. For dere skal få kraft. Dere skal få kraft. I det den hellige ånd kommer over dere. Kjære Jesus. Nå har jeg rotet meg vekk for lengst. Halleluja. Kjære Jesus. Det står det jeg nevnte, det helger litt i begynnelsen her med den hellige ånd, og så sier han om det at ånden skal utgjøres over alt kjød. Det er et fantastisk løfte. Over alt kjød. Og jeg skal bare si, her er det mye kjød. Halleluja. Det er så mye kjød.
Og vi har så mye kjød midt iblant oss. Og noen kaller det da for, på stikt norsk, så sier jeg at det er bare kjøtt alt sammen, bare kjøttkraft. Men halleluja, Gud har planer for alt kjød. At dere er så kjødelige. Halleluja, det er masse kraft å få. Yes, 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 yes. Nydelig. Han skal bare utøse over alt kjødet ditt. Ja, ja, men kjødet strider imot, ja. Men Gud er sterkere. Men Gud er større. Han er høyere. Han er bedre. Han er bare helt fantastisk. Han gjør som han vil, for han får viljen sin uansett. For han er Gud. Halleluja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jeg har lyst til å dele med deg bare aller først, og vi skal egentlig til 1. Korinterbrevet etter hvert. Men jeg skal dele med dere bare litt rann som noe som ble til ettertanke for meg. Fordi at disse her ettermøtene, de er litt forskjellige. Noen de går før ettermøtet, og det forstår jeg godt. Noen de blir sittende, og det forstår jeg godt. Og så vi gjør sånn som vi kjenner at vi pleier å gjøre. Og noen ganger så er det sånn at vi på en måte lar mulighetene gå oss forbi. Og så går vi ut og sier, ja, ikke denne gangen heller, nei, nei, jeg burde jo egentlig ha gått frem. Jeg burde jo egentlig ha lagt handa på henne. Jo, ikke denne gangen heller, nei, nei, men jeg prøver neste gang. Det er noe med å la sjansen gå deg forbi. Og det her er når det gjelder nådegaver og de tingene der, ikke sant, Jeg hadde jo egentlig lyst til å prøve, men jeg turte jo ikke, så ja, altså, så la vi mye av mulighetene gå oss forbi. Og det er ikke noe fordømmelse i det, men vi selv blir så lei oss når vi ser at men jeg tørte ikke. Ikke sant? Og så skal jeg fortelle bare sånn enkelt, jeg regner med det er greit at jeg forteller det, for jeg hadde et møte for en tid tilbake, og så kom hun etterpå og snakket med meg. Hun ene som jeg skal nevne her, kom og snakket med meg. Jeg skal ikke nevne, for jeg skal ikke kjenne igjen folk, det er ikke det som er poenget, det er historien som er poenget. Hun fortalte det at når jeg preket, så kjente jeg hvordan Helligånden dro, og kjente at, yes, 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 ja, dette er til meg, ja, dette vil jeg ha, jeg vil ha det her. Hun kjente dette i hjertet sitt. Og så når jeg da begynte å skulle kalle opp til forbønn, så sier jeg, ok, nå reiser vi oss alle sammen, ja, det var greit. Så hun satt på tredje, fjerde rad eller noe sånt. Og så sier jeg at hvis du kjenner at dette budskapet har rørt ved deg, så vil jeg at du enten skal du gå ut i sidegangene, for der var det mulighet til å gå i sidegangene, eller så at du kommer frem, så vi ser deg, så vi kan få bedt for deg. Ja. Og hun tenkte, når hun sto der, så dunket hjertet, banket, dunket, ikke sant? Og ordentlig, hun kjente at Gud bare rørte ved, og bare liksom, ja, dette nå er det tida. Men hun var ikke vant til å gå frem. For det var ikke sånn de pleide å gjøre det der. Så hun ble sånn, nei, men det vil jeg ikke. Og det hun begynte å oppleve, som hun fortalte til meg, det var det at dunkingen sluttet. Denne trangen, det begynte å bare senkes ned. Og til slutt så begynte det begynte liksom på en måte å gå tilbake til normalt, akkurat som Guds ånd bare trakk seg tilbake. Men inni seg så ropte hun til Gud. Gud, ikke gå. Vær så snill, ikke gå. Ikke gå fra meg. Jeg er 15 år gammel. Ikke gå. Vær så snill. Du må la meg få lov til å oppleve at du rører ved meg. Vær så snill. Kan du ikke sende noen bort til meg da? Hun rakk ikke mer enn å bli ferdig med bønnen sin. Så var det en, ikke en av forbedrene, ikke en av lederen, en av de vanlige folka som er i menigheten, som hørte Guds kall, og som gikk bort til henne og la handa på henne. Så fikk han berøring av Jesus. Og så kom det ei til fra den andre siden og la handa på der. Så fikk han berøring av Jesus.
Og så forteller hun videre, så lukket hun øya sine. Og mens hun hadde øya sine lukket, så ble det forløst en nådegave i livet hennes. For når hun hadde øya lukket, så plutselig så begynte hun å se bilder. Plutselig så hun bilder av en ting, og så hun bilder av en ting til, og så hun enda et bilde. Så hun forklarte det for meg. Og det var så utrolig sterke bilder som forklarte så, for jeg kunne hjelpe til å kanskje forklare hva, altså en slags tydning på bildene. Og det var så stort. Hun ga ikke gjensvar på det kallet. Hun burde ha gjort det, men hun hadde i hvert fall vett på å si Gud. Ikke gå! Du må ikke gå fra meg. Ikke forlat meg på denne måten. Jeg må ha. Jeg kan ikke dra hjem til hverdagen og igjen en ny uke og håpe på neste møte og neste møte. Vær så snill. Og så kom han. Fordi noen var lydige og gikk bort. Der og da. Så jeg vil bare legge det på deg her. I løpet av denne her tida vi skal være sammen her. Kanskje noen sitter her og roper i sitt hjerte, Gud, ikke gå! Send noen til meg! Og da ber jeg om at du skal være lydig. At du skal gå bort og legge handa på den. Og velsigne den personen. Eller kanskje hjelpe den personen til å gå fram til forbønn. Hvis det er det som kjennes rett. Så nå har jeg bare forberedt deg. Takk, Jesus. Prekenteksten min. Halleluja. Takk, Jesus. 1. Korinterbrev 12. Du som kjenner din Bibel, du vet at det er nådegavene vi snakker om her. Jeg skal bare ha tak i vers 1, spesielt akkurat her. Han sier, når det gjelder de åndelige gaver, brødre, vil jeg ikke at dere skal være uvitende. Han sier, jeg vil ikke at dere skal være uvitende om de åndelige gavene. Altså han vil at vi skal ha kunnskap og kjennskap og erfaring personlig. Ikke bare med alle andres gaver, men med de gavene som han har gitt oss. Når det gjelder de åndelige gaver, brødre, og det betyr det at da du som er søster, du er ikke utelukket. For hvis du går til grunnteksten, så vil du se at brødre, det blir egentlig brukt som en felles betegnelse altså, for søsken. Rett og slett. Og det er du innenfor, skjønner du. Når det gjelder dem, så vil jeg ikke at dere skal være uvitende. Og så videre. Skal vi se kapittel 14. Først vers 1. Første setningen er fantastisk. Den står med et utropstegn. Jag etter kjærligheten. Men så står det, søk med iver etter å få de åndelige gaver. Særlig å tale profetisk, står det da. Men det står, søk med iver. Søk med iver. Å være ivrig, hva betyr det? Ja, Gud, hvis du vil gi meg en gave, så er jeg her. Hvis det er din vilje, Gud. Gud, hallo? Jeg er her. Kan jeg få en gave? Jeg kjenner ikke noe, føler ikke noe, merker ikke noe. Hallo? Søk med iver. Iver. Altså, herligheten, ser du, jeg står jo her og hopper. Altså, jeg prøver å ikke hoppe alt for høyt. Men jeg, altså,
som er så barnslig. Det står jo det at vi kan få lov til å være som barn. Ja, vær litt barnslig da, vær litt ivrig da. Hvordan er ivrige mennesker? Ja, hvis det er din vilje, Gud. Ja, det står her. Søk med iver. Og få de åndelige gaver. Og vers 12. Slik også med dere, siden dere nå med iver søker de åndelige gavene. Altså han forventer at vi faktisk gjør det også. Så søk å få dem i rikt mål. Hvorfor? Jo, for at menigheten kan bli oppbygget. Det er til oppbyggelse for menigheten, for Guds folk. Det er til oppbyggelse. Vi trenger det til oppbyggelse iblant oss. Og så kan du si ja, noen påstår, nei Solfrid, det der var for disiplene, og det der var for apostlene, og det er ikke en tid for det nå. Ja, men hvorfor i all verden ser jeg at det er en oppblomstring av det her iblant helt vanlige mennesker nå da? Hvis det var kun for apostlene, hvorfor ser jeg det midt iblant oss i dag? Det er det vanlige at vi skal få kraft. Men vi skal ikke bare få kraft. Vi skal få verktøy til å bruke denne kraften og formidle den inn i menneskers liv. Det er en verktøykasse du skal ha med deg. Vi er jo, du kan tenke deg, altså en snekker uten noe som helst utstyr er jo bare en vanlig mann eller dame. Det er jo ikke noe. Man får ikke lage noe som helst med bare fingre. Kan dere så kanskje lage en sånn leirfigur eller noe sånt, men kan ikke bygge noen ting. Det er helt umulig. Hvis du er kalt til å gjøre et oppdrag, og du ikke har verktøy. Menigheten trenger verktøy. Og da mener ikke jeg kun tunger og tydning, og det er fantastisk. Og det er herlig. Vi har slått oss til ro med det. Det er liksom, det er nådegavene ferdig. Vi skal ha tunger og tydning ferdig med det. Og når du blir døpt i den hellige ånd, så skal du ha tungetalen, og hvis du ikke har den, så er du liksom annenrangs kristen. Det er bare tull og tøys. Det er en løgn fra avgrunnen. Jeg hadde en mormor. Hun er hjemme i himmelen nå. Hun talte ikke tunger, for det var ingen som hadde på en måte veiledet noen ting der, så hun fikk ikke muligheten til å utforske den gaven på den måten. Men at hun var døpt i den hellige ånd og ild, ja, det skal du være. Hun var en så brennende kristen. Hun var så brennende. Hun hadde gitt hele livet sitt til Jesus totalt. Hun var så overgitt, og hun var så, hadde sånn myndighet og en sånn utrolig gave og sånne talenter. Skulle bare komme og si, nei, du taler ikke tunger, så du er ikke ordentlig frelst. Er det for noe tull? Det står ikke det i min bibel. Men det står at vi kan søke med iver. Iver. Vi hadde jo et litt sånn lykkeøyeblikk her i går. Da. Og jeg blir så lykkelig, jeg skjønner at jeg gråter, så jeg må ta meg sammen ordentlig. Jeg blir så utrolig glad når du opplever Gud. Jeg blir så glad at jeg nesten, det er bedre at du opplever Gud enn at jeg gjør det. Det var så nydelig når mennesker som søker Gud får lov virkelig å erfare at han virkelig, altså særlig hvis de har ventet lenge. Særlig hvis de har ventet veldig lenge. Får jeg lov? Får jeg lov å fortelle? Jeg må jo bare få et nikk her da. Ja. For det er... Han burde jo egentlig fortelle det selv når dere kan snakke, men jeg skal ikke ta alle detaljene. Men det var så vakkert her i går, for møtet var slutt, og folk ba her inne, og folk drakk kaffe der ute, og noen kom inn. Altså, det er litt herlig når man bare er sammen, og alt skjer. Og så hadde vi jo da, vår kjære Werner, han har jeg hatt på radaren min lenge. Det har nok dere også. Og han har mange, mange ganger søkt Herren, og lengtet. Med hele sitt vesen. Du kan høre den her, hvordan det skriker i ånd. Den her som hjorten skriker. Altså den her, du kunne høre det rope. Og den her er utrolig. Du føler den maktesløsheten, for du ønsker å være med og hjelpe og forløse. Og du kjenner at,
Og hvor mange ganger han har gått til forbønn har jeg ingen anelse om. Men så, i går, så var vi ganske klare, Solfrid med team og litt til. Hvor er Werner? Hvor er Werner? Nå tar vi den. Det er kanskje ikke noe pent åndelig uttrykk, altså. Men det var omtrent sånn, altså. Og stakkaren, han prøvde å gå ut og spise litt, og folk var, ja, men jeg skal bare... Og så fort han kom inn, så var han plutselig opptatt med å be for noen, vet du. Men det vet du, når du er opptatt med å be for andre, det er da du er åpen selv, skjønner du. Det er ganske fantastisk. Men i hvert fall, så til slutt så fikk vi noen tak inn. Og så hentet vi inn den ene etter den andre. Kom. Tenkte de at nå skal du ha sjans. Nå skal vi bare dekke deg med bønn. Alle sammen, alle kruttpakkene bare skal rundt. Så bare dekker vi deg med bønn hele gjengen. For nå er vi lei av å si at det ikke funker. Han skal ha det. Om vi så skal stå til fire. Jeg var klar til å stå til fire om morgenen. Ja, så jeg var klar. For det var ikke snakk om. Og vet du, han var mer klar enn jeg var. Han var klar. Og så fikk vi lov til å stå rundt den her flere stykker. Og så fikk vi lov å se at Gud kom og bare fylte ham. Og han ble liggende på gulvet her. Og han så ut som en herlig 17-åring. Nydelig rød i kinna. Og etter hvert når han åpnet øyet, så gnistret de. Det var så nydelig. Det var bare jeg skulle tatt bilder, men jeg tror ikke jeg hadde fanget det en gang. Altså. Det var så nydelig. Men mens han lå der sånn, så begynner han å snakke på norsk, og så etter hvert så begynner det å komme ord, og så kommer det flere ord, og så kommer det flere ord, og han har det nydeligste språket jeg har hørt på kjempelenge, kjærlighetsspråket, ånd, som bare ble forløst ved å tale hemmeligheter i ånden med Gud. Et bønnespråk så vakkert og så sterkt og så mektig, en sånn gave. Og det var bare så nydelig å se når han tok seg tid. Og vi tok oss tid. Og det var jo så utrolig vakkert å få lov til å være der i det øyeblikket. Og så var vi og hentet fruen, og hun kunne ikke tro sine egne øyne. I glede, i rein glede. Over at andre mennesker får møte Gud. Sånn skal vi ha det. Sånn vil jeg ha det i Guds forsamling. Sånn vil jeg ha det. At vi står sammen og vi får løse hverandre i gavene. Vi gir oss ikke før vi har fått det vi vil ha ifra himmelen, for det er lovet, det er et løfte, og vi vil ha det. Vi trenger det. Vi trenger det. Så inderlig. Søk med iver. Vi hadde folk som kom opp her i går fordi de ønsket. De hadde en iver i seg at de ønsket å bli forløst i nådegaver. Og jeg er overbevist om at nådegaver ble forløst her i går kveld. Jeg er helt overbevist om at det skal dere begynne å se i menigheten her. Etter hvert nå. At folk kommer. Men da må dere huske på en ting. Og det er det. At for eksempel hvis det er en som har tydningens gave. La oss si det. Og er på trening på det. Så la han eller henne få lov å trene. Og si, jeg har bare en setning. Kan jeg få komme med den? At det er trygt. At det er trygt å trene. At det er trygt å være ærlig. Og si, jeg er ikke sikker på om det er Gud. Men kan jeg få lov til å komme med det? Og få lov å ta sine skritt, og få lov til å vokse og bli trygg i det. Og du som da har gått med Gud, du kan da gå og si, ja, vet du hva, jeg kjente i min ånd, det der var Gud. Bare fortsett, bare stå, bare hei på hverandre, hjelp hverandre. Fordi at vi trenger å ha det her midt i menigheten, midt iblant oss. Noe som folk kom og ville ha forbønn for, de ønsket seg kunnskapsord. Og det er en utrolig gave som vi ikke snakker så mye om. Det er en gave som jeg har fått lov til å egentlig ha lenge uten at jeg har visst at jeg har hatt den. Mange ganger går du med gaver uten å vite det, vet du.
Liksom du bare plutselig så du vet ting, og så vet du ikke helt hvorfor du vet det, men du bare vet det. Og plutselig så kanskje du har en eller annen opplevelse, et eller annet, og kunnskapsord, det står det jo da om når du listes opp disse overnaturlige nådegavene. Så listes kunnskapsord ved ånden, og det er jo rett og slett at det kan vise seg på forskjellige måter. Det kan være plutselig at, la oss si du får en smerte i kroppen som du vet ikke er din. Hvis du plutselig får vondt i et kne, og du vet du har ikke gjort noen ting, hvis du plutselig får vondt i en hand, og da kan det faktisk være en måte at kunnskapsord viser seg. Hvis du da sier at er det noen her som har vondt i en hånd, så skal du nesten være sikker på at det er noen som har det. Og da er det faktisk ganske enkelt, da ber du for det. Og så gjør Jesus resten. Jeg begynte å utforske det her, og jeg hadde vært på en sånn undervisning da, som jeg synes var litt spennende, og for en som faktisk brukte det her ganske mye. Og det som da skjedde var jo det at når jeg kom hjem, så satt jeg på et veldig kjedelig møte. Ja, det finnes kjedelige møter. Og bare, hvis ikke du visste det, så finnes det kjedelige møter. Det var nok ikke deres skyld, kanskje jeg bare var trøtt og sliten, men for meg så var det litt sånn tørt. Sånn egentlig. Og så satt jeg der og tenkte, jeg tenkte, jeg håper det snart er ferdig dette møtet. Ja. Men så tenkte jeg, nei, men Solfrid. Du kan jo koble på du. Liksom du, altså, du må jo snakke med Jesus her. Altså, du trenger jo ikke at de skal underholde deg. Du kan jo... Det er jo ikke predikantens skyld om jeg har et dårlig møte. Det er jo bare, det er min skyld det. Og jeg skal jo ta imot. Jeg skal være koblet på Jesus, ja. Hvis predikanten er dårlig, så får jeg heller be for den. Så i hvert fall, da våkna jeg litt til liv, og så tenkte jeg, ja, nei, men, nå har jeg akkurat lært om kunnskapsord, tenkte jeg. Ja, ja, da skal vi teste. Ok, Jesus, kan du gi meg et kunnskapsord? Ja. Jeg hadde ikke noe bedre å finne på, jeg satt jo kjeda meg i møte, så jeg måtte jo... Ja. Unnskyld hvis du synes jeg flåser, jeg mener ikke å gjøre det, men ja... Jeg er bare et menneske midt oppi alt. Men i hvert fall, så da endelig så kobler jeg meg på da. Og mens jeg sitter der, så får jeg plutselig et navn på en diagnose. Som jeg ikke visste hva var. Og jeg er nysgjerrig, jeg vet du, så jeg må jo finne ut det. Så jeg sneik jo på mobilen da. Det skal du ikke gjøre, du skal skru av mobilen altså. Men altså, jeg hadde noe med meg da. Og i hvert fall, så jeg googlet. Det er altså at man søker på internett på den diagnosen, for jeg tenkte, hva er det for noe? Hva er det en diagnose? Ja. Og jo da, det var det. Det var en betennelsestilstand i tarmsystemet, som var ganske forferdelig, egentlig. Og jeg tenkte, ja, ok, ja, det var det. Og så fikk jeg et ord til som var helt merkelig. Det var helt merkelig. Nei, det stemmer ikke. Rødt skjerf. Rødt skjerf, det er ikke en diagnose engang. Hvor kommer det fra? Ja. Så jeg tenkte jeg får snike meg til å se meg litt rundt da. Og så jeg sitter jo alltid, i hvert fall på andre rad, for jeg skal ha alt det jeg skuddlinja. Jeg skal ikke sitte bak for at jeg blir så forstyrret. Jeg skal alltid ha alt. Så jeg sitter ikke på første rad, for det er litt provoserende. Jeg sitter på andre. Men i hvert fall, så jeg prøver å snike meg til å se, er det noen som har rødt skjerf? Sånn litt sånn tilfeldig. Ingen hadde. Det var en som hadde litt rutete skjorte med litt sånn rosa. Jeg tenkte, nei, det er ikke innenfor. Ja, det er ikke rødt skjerf. Det kunne kanskje gå, men nei. Så jeg tenkte, nei, det var bare tull. Det var noe jeg fant på selv. Sant? Altså, når møtet liksom jeg gikk mot slutten, så gikk jeg opp til møteleder, og så sier jeg at jeg tror kanskje jeg har fått et kunnskapsord. Kan jeg få lov å dele det? Og han bare, ja! Åh! Ja! Ja, for det har vi bedt om i menigheten, skjønner du, at nådegaven skal øke. Det står på bønnelista vår hver måned. Ja! Ja, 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 kom med det, sant? Ja. Og jeg tenkte, kjære Jesus. Så jeg står der og venter da, ikke sant? Mens musikken tenker, venter på, liksom, på at jeg skal få lov til å komme med dette her. Jeg tenker, kjære, hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg med det? Og det med rødt skjerf hadde jeg slått fra meg, altså, for det var helt utenfor. Så
etter hvert så går jeg nå opp da, når jeg får tid, og så sier jeg da navnet på denne her diagnosen. Så hvis det noen som her som har noe sånt, eller kjenner noen som har det, sånn at de ønsker at vi skal stå sammen med deg og be, så vil jeg gjerne at du kommer opp, og så ber vi når møtet er slutten, og så ber vi sammen for det her. Og så står du der, så går du på siden, og så tenker du, ja, ok, jeg føler deg ikke så veldig smart, at det kommer noen i det hele tatt. Og til slutt, så er jeg da i medlidenhet, eller hva det var da, som kommer da, tursdagen, så opp, ja, nei, altså, det er ikke meg, men jeg kjenner noen som har det. Jeg sa, åh, takk Jesus, ja. Og så ba vi sammen da, tenkte jeg, men det er jo egentlig ikke deg. Men det var fantastisk. Jeg har glemt å spørre hvordan det gikk meg forresten. Ja, det har sikkert gått veldig bra, for Jesus er Jesus. Men i hvert fall, så møter du det jo over da, og du kjenner liksom, det var jo egentlig litt spesielt det her, ja, ja. Nå har jeg i hvert fall gjort det da, jeg har testet det ut. Og så når du, så vi pleier å ha litt sånn kaffe bak da, vi står og prater litt og sånn også. Og så skal vi liksom gå, og folk begynner å hente jakkene sine, og så kommer det da en søster i menigheten da, kommer imot meg, og jeg er så glad i henne, hun er så nydelig voksen dame, skjønn dame. Det er, for dere som vet hvem det er, så er det Lille Grete Finstad. Dere kjenner til Finstad. Dere kjenner Finstad. Voksen dame, en nydelig dame, en utrolig sterk dame i menigheten. Så kommer imot meg, og jeg blir jo så glad hver gang jeg ser alle disse søstrene, jeg vet, så jeg klemmer på. Og så liksom, og så stopper jeg. Lille Grete! Du har rødt skjerf! Men hun ser på meg. Ja. Hadde du det i sted? Nei. Jo, vet du, jeg kan jo være ganske direkte. Dere som kjenner meg, jeg er ganske voldsom når jeg kommer opp i ansiktet ditt. Ja, men du har jo rødt skjerf! Det er rødt, ikke sant? Ja. Det er rødt, så hva? Hvorfor masser du om skjerfet mitt? Du hadde det ikke på i sted? Nei, det var i gangen. For hun kledde på seg og skulle gå, ikke sant? Det var jo det, det var da hun tok på seg etter skjerfet da. Og så forklarer jeg at jeg hadde fått det her med disse her betennelsestilstander i tarmen. At jeg hadde fått det her med rødt skjerf, og det var jo ingen med rødt skjerf. Så da må du jo be for meg! Da må du be for meg med en gang, sa hun. Ja, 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 sier jeg, og vi bort på en sånn benkerad der borte, og begynner å be, fordi at du har jo da slitet med betennelsestilstand her i magen. Voldsomt. Og Jesus berører deg jo så mektig. Hun kjenner Guds kraft i magen, og hun kjenner at han virkelig rører ved magen hennes. Tenk så praktisk av Jesus. I sin kjærlighet til denne nydelige søstre. Så gir han så detaljert. Og jeg knoter jo rundt som en annen sånn. Det er ikke noe sånn, så sier Herren rødt skjerf. Det er ikke det altså. Så, vi tror at vi må si sånne ting. Vi trenger ikke det. Vi kan bare være helt ærlige på at, vet du, jeg vet ikke om dette er noe, men... Ja. Og noe av det som jeg tenker er at stort sett er det liksom predikanten som skal holde på med det der, eller en eller annen som har en eller annen tjeneste. Men dette her er noe som du kan søke med i det. Sist jeg var her så hadde jeg med meg en som heter Roger. Vet ikke om noen husker han. Noen husker han veldig godt. Ja. Jeg var og talte i den menigheten som han tilhører. Det er en annen frimenighet. Og da fikk jeg kunnskapsord i forkant som jeg hadde skrivet ned. Og mens jeg sto der så tenkte jeg, ja, ja, jeg får gi det. Og det ene kunnskapsordet, det var rett og slett, det var høyre lunge. At det var stikninger og plager opp i høyre lunge. At det var sånn. Og jeg tenkte, og det var ikke så mye folk der, så jeg tenkte det, denne, ja, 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 vi får bare gi det. Og se hva som skjer. Og jeg var ikke mer enn ferdig med setningen, så spretter han Roger opp, og kommer løpende nærmest fram, og steller seg. Det er meg! Har du trøbbel med lungene? Ja! Jeg har det! Jeg har vært hos legen flere ganger, og det funker ikke. Den får ikke, du får det ikke vekk. Og jeg har sånne stikninger opp i lungene mine, sant, på denne siden. Så det er død. Og det er
det er meg. Ok, tenkte jeg, det er ok. Hva gjør vi nå? Ja. Men så tror jeg jo det at Jesus sporer meg, sant? At han har nok tro. Så jeg tenkte, det er ikke mitt ansvar. Det er Guds ansvar. Så jeg la hendene på han, og mannen min la hendene på han. Guds kraft kom. Han falt. Det er jo ikke så rart det når det er Roger. Han er veldig åpen for den hellige ånd. Så det var ikke så voldsomt det. Men han ble nå liggende der under Guds kraft, og jeg tenkte, ja, herlig Gud møtte han. To uker etterpå, så får jeg beskjed. Han har vært på kontroll hos legen, og lungene hans er helt perfekte. Helt perfekte. Som Gud har vi. Som Gud har vi. Det er det normale kristenliv. Vi har satt det på en så høy pidestall at vi er nødt til å si så, sier Herren, og jeg kjenner, og jeg behøver, vi skal liksom bevre litt i stemmen og alt. Men Gud er veldig praktisk. Det er en som sa det, gjør som Gud, bli menneske. Dette som står her, som jeg har lest om nå i forhold til bruken av de åndelige gavene. Så dette her med å søke med iver da, som det står her. Vet du, vi har vært så opptatt av at vi skal ha orden. Fordi det står så mye om det. At vi er så opptatt at ja, vi må ha orden i Guds menighet. Vi må ha orden, og så må vi passe på at det liksom, det skal ikke være liksom, det er en der og to der, og så skal det være orden, og så må vi huske på at vi ikke skal tale tunger på feil plass. Og så er vi så opptatt av det at det skal være orden, at vi glemmer det med iver. Det er ikke alltid det er så mye orden i iver. Men det står søk med iver. Og i begynnelsen så er det kanskje ikke så mye orden i det som vi tenker. Men Guds type orden er en helt annen type orden. Guds type orden er at hans vilje skjer. At gavene florerer iblant oss. Og det finnes mange, mange forskjellige gaver. Men akkurat nå så har jeg lyst til egentlig at vi skal praktisere litt, hvis det er greit, på et vanlig søndagsmøte. Vi skal ha et høytidsmøte, men det er en høytid når Jesus rører ved deg, er det ikke det? Jeg har fått noen ord på morgenen. Og jeg sier ikke liksom, så sier Herren og sånn. Altså, altså når jeg setter meg ned og lytter, så opplever jeg at han plutselig legger ord ned i tankene mine. Det er ikke sånn at jeg rister og bevrer og kjenner at den hellige ånd flyr opp og ned. Jeg bare kjenner at han legger noen ord ned i hodet mitt. Og da er min oppgave da er å legge stemme på. Sant? Å lytte og legge stemme på. Så jeg har fått noen ord som jeg har fått. Men det er de jeg har fått. Og hvis du hører etter, så tror jeg faktisk at han har gitt deg noe nå. Og det er ikke sikkert det er noe du har funnet på. Det kan være helt vanlige ting. Det kan være at du plutselig liksom tenker, jeg lurer på om det er noe som har vondt i et kne. Eller at du plutselig tenker, ja, nok. Kanskje det er noen som er litt stivende. Altså, det er bare sånne helt vanlige tanker som bare kan komme til deg. Det er ikke farlig å prøve. Det er ikke farlig å prøve å se, ja, kanskje det her er et kunnskapsord. For han ser din iver. Når du søker med iver å lære. Du ser når ungene skal lære ting, det er ikke alltid de gjør det perfekt. Det er veldig sjelden de gjør det perfekt. Men jeg tror det er viktig at vi oppøver oss i gavene. Er du spent på hvilke ord jeg har? Tenk om det er meg, tenk om det er meg. Sånn sitter jeg. Ja, meg. Er det meg? Ja. Det er akkurat nå så føler jeg meg sånn omtrent så liten. Fordi at dette her er ikke noe sånt som... Men det jeg vil er hvis du opplever at noen av de ordene jeg sier, for nå er vi litt på skolebenken, er det greit? Hvis du opplever at noe av det jeg sier gjelder din situasjon,
at du kjenner deg igjen, det er meg. Da vil jeg at du skal, hvis du kan, så vil jeg at du bare skal reise deg opp, sånn at jeg får sett deg, og så kan du få lov å sette deg ned igjen. Sant? Det er bare for at jeg skal få sett at ja, det er meg. Og så gir du også Jesus et tegn på at jeg er her. Du trenger ikke å løpe fram, du kan få lov hvis du har lyst. Men bare at du reiser deg, så sier jeg har sett deg, og så kan du få lov å sette deg ned igjen. Og så, det som da skjer etterpå, er jo det at da... nei, det skal jeg ikke si. Noen hemmelighet må jeg ha også. Det er viktig at du gir en respons. Ikke gjør sånn som denne 15-åringen sier, du dunker og banker, men jeg tør ikke. Jeg tør ikke. Åh, jeg lot muligheten gå meg forbi. Og sånn som for eksempel, jeg hadde høyre skulder her, men altså jeg sa her på en av møtene, men altså hvis du har vondt i venstre, altså, ikke vær pirkete. Og også, igjen, hvis du kjenner noen som har denne plagen, så vil jeg også at du skal gjøre det samme, at du reiser deg opp. Og når jeg har sett deg, så setter du deg bare ned igjen. Du kan godt bli stående hvis du vil, men så skal vi stå sammen med deg og be for den personen. Skjønner du hva jeg sier her nå? Det er viktig at vi er praktiske med hverandre. Fordi Jesus, han døde, og han sa det, når han stod opp igjen og han instruerte sine disipler, så sa han dette her, sa han rett før han reiste, jeg tror det var veldig viktig: dere skal få kraft, dere skal få kraft til å være mine vitner, dere skal få. Jeg tror det var veldig viktig for Jesus at vi mottar disse tingene og tar dem i bruk i menigheten. Er du klar? Det er ikke jeg. Det er når vi snakker om å gå ut på dypt vann. Kjære Jesus. Det er ikke så mange ord her, da. Tenker jeg, kjære Jesus. En av de tingene jeg fikk tidlig, det var litt merkelig. Hvis ikke det sier deg noen ting, så er det sikkert bare meg. Eller kanskje det handler om noe annet. Men i hvert fall, det fikk jeg faktisk allerede i går. Og det har vært med meg, det slipper meg ikke. Og det er ikke en diagnose, det er et ord. Og det ordet er rett og slett sykkel. Ja, det var åndelig, det sier du. Men altså, det jeg opplever rundt det er at hvis det er noen som har på en måte hatt en eller annen skade i forbindelse med at de kanskje har falt på sykkel, at de har krasjet med noen, altså i en eller annen form eller fasong, at det er noe som har med en sykkel å gjøre som gjør at du har problemer med en eller annen skade i dag. Så hvis det er noen som kjenner det, så vil jeg at du bare skal gi deg til kjenne på et eller annet vis. Der ja, der var en. Takk skal du ha. Det neste jeg vil gi deg, det er rett og slett en skjev rygg. Altså det er ryggsøylen, den er jo ganske, men den er på en måte blitt litt sånn skjev, sånn at innimellom så er det litt ubehag, litt sånn øverst her i ryggen. Det er et sånn trykk og et sånn press her, som er ubehagelig. Så er du her som kjenner noe, kjenner at du kjenner deg igjen her? Der har vi en dame, ja. Amen. Det kan fort være flere. Der og ja. Mm-hmm. Og der. Og der. Ja. Kjære Jesus. Takk skal du ha. Og så har jeg et annet ord her, og det er rett og slett prikking. Altså det prikker, jeg vet ikke hvor i kroppen, men det er en sånn prikkefølelse. Et eller annet sted i kroppen, en sånn følelse som når foten har dovnet og den begynner å våkne igjen. Er det noen som kjenner igjen det på noe vis? Se der jo. Der var du der også. Ja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Så fikk jeg på morgenen i dag spesielt, så fikk jeg det slapp meg ikke, og det var rett og slett bihuleplager. Du har problemer med bihulen, og det tetter seg rundt øya og ut. Og noen ganger så sprenger det over øya, og det er liksom sånn ubehagelig oppi her. Er det noen som kjenner seg igjen her? Se her og der, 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 der. Kjære Jesus!
Takk, Jesus, at du ser oss. Du ser oss, Herre. Takk, Jesus. Så har vi noe som jeg tenkte, ja, det er veldig vanlig, men allikevel så slapp det meg ikke, og det er rett og slett vann i kroppen, væskeansamling i kroppen. Det er sånn at det er veldig ubehagelig, særlig hvis du sitter mye, så kjenner du at det er ubehagelig, at det samler seg og det sprenger. Er det noen som kjenner seg igjen på det? Ingen som kjenner seg igjen på det å ha vann i kroppen? Det er en der. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Ja, jeg har et par til. Takk, Jesus. Den ene her, det er altså... Det er at du har en plage i munnen, altså i svelget, på tunga, på siden bak. At det er en sånn ubehagelig følelse, altså om det er smerte, eller om det er stikking, eller noe som helst, men det er ubehagelig i munnen. Det kan minne litt om sånn forkjølelsesplager når du begynner å bli litt sånn, få ubehag på det. Er det noen her som kjenner på det? Alle ser rundt seg. Ingen som har problemer med svelg eller munnen på noe som helst vis? Der har vi en, ja. Ja. Mm. Takk, Jesus. Og den siste, den er veldig merkelig. Enten er det meg, eller så er det deg. Jeg vet ikke hva som er med det. Men jeg synes den er merkelig, men kanskje det betyr noe for deg. Jeg sier det nå, uansett det da, så tar vi kjønnsen. Er vi ute og går på dypt vann, så... Og det er rett og slett ordet hårfeste. Altså, det er akkurat som det er noen plager, og kanskje kløer rundt hårfeste, om det er noe eksem eller noe sånt, noe som er litt plagsomt til tider, ikke hele tiden, men som er liksom gjerne i nakken, gjerne på sidene bak ørene, og sånn at det er noe i hårfeste. Er det noen som kjenner seg igjen på det? Der har vi en, ja. Ja. Mm. Ser dere? Så kan jeg nå spørre dere som har rekt opp han og som har reist dere og gitt et tegn. Kan dere bare reise, bare stå pittelitt i randet. Bare reise dere opp. Dere andre, ser rundt dere hvor mange som... Ja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Det jeg nå vil at dere skal gjøre, det er at dere som er rundt de som står, skal legge hendene på dem. Og så skal dere be for dem, her og nå. Da lurte jeg dere nå. Halleluja. Ja. Bare finn, du trenger ikke å be høyt, du trenger ikke masse greier, bare finn noen som står. Og er de sliten og trenger å sitte, så kan de sette seg ned når de har finnet. Bare pass på at alle får noen som ber for dem. Nå er det ikke jeg som skal be, nå er det du som skal be. Så nå gir jeg dere noen minutter på det. I Jesu navn. Amen. Så får dere minne dem på hva slags hva dere har sagt ja til, sånn at de vet hva de skal be om. Thank you.